Stav, kjøre og rideklubb arrangerte i helga ridestevne i Hippodromen på Stavsplassen i 13. Mange deltakere hadde funnet veien til 13 for å konkurrere i dressurridning denne dagen. En av dem oss fulgte var Oda Sanden fra Fron ride- og kjøreklubb. Oda deltok med dølahesten Sheffieldstad Odin og hoppa Joyce. Oda ri her for øvrig Sheffieldstad Odin, som var med på den lange ferden med Fron lastkjørelag fra Vinstra til Røros i vinter, der de hadde Røros-Marten som mål. Stav, kjøre og rideklubb har i det siste hatt en stor oppgang rundt klubbens aktiviteter. Og denne helga var det rekordstor oppslutning til stevne, forteller leder i klubben. Det er dressur i dag, med veldig, veldig mange startende. 56 startende tror jeg det har blitt nå. Så det er utrolig artig. Det er ikke helt vanlig at vi har så mange. Vi har liksom vært veldig fornøyd med 2030, men nå har det gått over all forventning. Så at vi har hatt så mange, det er utrolig artig. Hvor mange medlemmer er dere i klubben? Vi er mellom 80 og 90 medlemmer, så vi har hatt en veldig økning siste tida. Det er jo ikke minst på grunn av at vi har hippodromen og fine anlegg her som vi kan benytte. Og så har det blitt mange, så vi har jo medlemmer fra Brøttum, Moelv, Lillehammer, Ringbu, altså mange steder som rir for stav, og det er vi veldig, veldig glad for. Har dere ofte slike arrangement som dette her? I fjor hadde vi vel fire stevner her. I år så blir det nå den helga her, og så skal vi ha en to-dagers sprangstevne i juni, som vi gleder oss veldig til, og så har vi tenkt at vi skal ha klubbstevner i tillegg. Som kreves for å gjennomføre et slikt arrangement? Det krever ganske mye. Det skal en del frivillige til som jobber dugnad til å kunne være med og stille opp. Og det er en del planlegging, og da er det ekstra artig at det er så mange som starter. For jobben må gjøres uansett, så at det er så mange som kommer med er veldig, veldig artig. Oda er klar for sin andre oppvisning, og nå med hoppa Joyce. Er du fornøyd? Ja, jeg er det. Hun var litt mer anspent denne runden, men ellers er jeg fornøyd. Hvor mange år har du holdt på med denne sporten og hobbyen? Jeg begynte i tredje klasse, i begynnelsen til tredje klasse. Hva det var som gjorde at du valgte akkurat å begynne med hester og ridning? Det var først søskenbarnet mitt som meldte meg på, og så begynte jeg nå å ri da. Og så merket jeg at jeg likte å drive med interesser godt, og jeg har alltid likt å være glad i dyr, så jeg fortsetter. Kreves det mye trening i det du driver med her nå, i den disiplinen? Ja, det kreves kjempe mye trening. Hvem som krever mest treningen? Egentlig begge. Vi må nå følge med Joyce, og hun trenger mye styrke og lek. Så hun har jobbet ganske mye nå, så begynner å bli kjempefin nå. Kreves det stor kommunikasjon mellom hest og rytter? Ja, det gjør det. Det er viktig å ha god kjemi, og det føler jeg at hun har. Hvordan føler dere til det da, liksom? Heller på mye på fritida, med så mye å leke seg med og slik. Og kose med henne, prater vi jo, og ja. Hva som er målet ditt da, med dette her? Målet mitt er å nå langt opp,